Da er vi her I Stockholm. Jeg heter Kenneth Evensen og klar for å gå kamp Superior Challenge. Møter en svenske. Svensken Tobias Harlia. I morgen kommer folk til å ville se kampen, for det kommer til å bli en spektakulær kamp. For hva er det så? En røff, aggressiv... Big right hand and he's out! Oh. Ingen hemninger. Unbelievable! Se på Superior Challenge I morgen. Følg med.